sen. Det var en gang for lenge, lenge siden i et fjernt land bodde det en konge. Denne kongen hadde 12 døtre. Alle døtrene hans var utrolig søte og vakre. Kongen lot dem ikke forlate palasset. De fikk bare å gå rundt i hagen. Men kongen og døtrene levde vanlig på hverdagen. Men en morgen, mens de satt ved frokostbordet, la han merke til at skoene til døtrene var utslitte. Selv om kongen var forvirret av dette, beordret han tjenerne sine til å kjøpe nye sko til alle sine døtrene. Siden den dagen merket kongen hver morgen til frokost at døtrenes sko var slitte og skitne. Kongen kunne ikke skjønne hva som foregikk. Til tross for at dørene var låst om natten, fortsatte hele mysteriet. For å løse dette kom kongen med en veldig smart plan. Soldater, spre nyheten over hele landet. Den som løser dette problemet, vil gifte seg med en av døtrene mine. Og bli konge når jeg dør. De unge mennene har bare 3 dager på seg til å finne ut hvorfor skoene til døtrene mine blir slitte hver morgen. Men hvis de ikke finner ut av det, blir de kastet i fangehullet. Soldatene spredde nyheten over hele landet. Mange unge menn kom til palasset for å løse dette mysteriet. Likevel sovnet alle utenfor døtrenes rom mens de ventet og ble kastet i fangehullet. I en landsby nær palasset bodde en kjekk og snill ung mann som alltid hadde likt kongens yngste datter. Den unge mannen hadde ingen familie bortsett fra bestemoren. De bodde sammen. En dag kom bestemoren på en idé. Hvorfor prøver du ikke sjansen din til å løse dette mysteriet? Du sa alltid at du likte kongens yngste datter. Inntil nå har hundrevis gått til palasset for å prøve sjansen. Ingen av dem har lyktes. Det vil være umulig for meg også. I tillegg er vi veldig fattige. Kongen vil aldri la datteren sin å gifte med meg. Ikke bli sin bestemor. Tull! Du gjør det jeg sier. Du vil lykkes. Jeg gir deg en magisk kappe som tilhørte din far. Når du bruker dette, blir du usynlig. Og en ting til, ikke spis eller drikk noe fra palasset. Lykke til, sønnen min! Selv om den unge mannen var utrolig overrasket over den usynlige kappen, satte han seg straks av gårde til palasset for å prøve sjansen sin. Om natten la den eldste datteren en sovepille i et glass vann, forlot rommet og ga glasset til den unge mannen som ventet ved døren. Det er varmt. Du må være tørst. Her. Hvis du vil, kan jeg ta deg et glass til. Takk. Ja, jeg var utrolig tørst. Den tørste unge mannen drakk medisinerte vannet og sov helt til morgenen. Dagen etter, mens han ventet, kom en annen jente med et glass limonade. Uten å motstå, drakk den unge mannen dette også. Han gikk rett til rommet som ble gitt og snorket hele natten. Da han våknet om morgenen, sa han: «Så dum jeg er! Hvordan kunne jeg tro disse jentene? Min bestemor hadde advart meg om ikke å spise eller drikke noe. I kveld er det min siste natt. Jeg må lykkes.» Han gikk foran døren igjen. Denne gangen ville en av jentene lure ham med jus. Den unge mannen lot som han drakk saften, men i det øyeblikket hun snudde seg, helte han den i blomsterpotten. Han lot som han sov,
lå ved siden av planten og snorket. Gå og se, har gutten utenfor sovnet? En av jentene snek seg gjennom døren og sjekket den unge mannen. Kan du ikke høre? Han snorker høyt. Det er greit, vi er ledige nå. Ved midnatt tok den unge mannen på seg kappen og ble usynlig. Han kom til sakte inn på rommet til prinsessene. Jentene hadde på seg vakre kjoler. De hadde børstet håret og var sminket. Det var et stort speil på rommet deres. De sto alle foran den. Den eldste datteren berørte speilet og blåste et kyss. Speilet gled straks til siden, og en dør med trapper dukket opp og førte ned til et kammer. Den unge mannen så sjokkert på da jentene, den ene etter den andre, gikk ned trappene. Selvfølgelig fulgte han etter dem med en gang. Mens han gikk ned trappene, snublet han på noe, falt og holdt seg fast i skjørtet til en av prinsessene foran seg. Hva er det? Noen trekker i skjørtet mitt. Det er ingen her. Du må forestille deg ting. De gikk ned hundrevis av trapper. Til slutt kom de til en skog. Bladene i skogen var gull, grenene var av sølv, og toppen av trærne var fylt med diamanter. Mens den unge mannen gikk med beundring, tok han også en av hver gjenstand for å beholde. Han ville ha bevis for å vise når han kom tilbake. De gikk og gikk en veldig lang sti gjennom skogen, og på slutten av veien dukket det opp en innsjø foran dem. Det var nøyaktig 12 båter som ventet på prinsessene. Mens hver enkelt av dem klatret opp i båtene, hjalp unge menn til dem, så hoppet den unge mannen i den siste båten. Herregud, denne båten er litt tyngre enn vanlig, dekk. Det er som det bærer 3 personer. Har du lagt på deg, prinsesse? Et palass, dekorert med praktfulle lys, dukket opp på den motsatte bredden av sjøen. Musikk kunne høres fra overalt. De gikk alle inn i dette palasset og begynte å danse som galne med sine kavaler. Alle glassene i palasset var laget av krystall, og alt bestikk av sølv. Da den unge mannen så på denne fantastiske hendelsen, ønsket han å spise et stykke kake og drikke litt vann. Han ville ikke lagt merke til mens han spiste et kakestykke fra den gyllen platen, men ble fanget mens han drakk vann fra krystallglasset. Wow, jeg kan ikke tro det, se der. Glasset svever. Det er som om noen drikker vann. Da han hørte disse skrikene, slapp den unge mannen glasset, og det knuste i million biter. Du forestiller deg ting. Nå er vi ferdig med å danse. Du må ha kommet borti glasset. Kom igjen, det er nesten morgen. La oss gå tilbake til palasset. Men... Det var på tide for jentene å komme seg tilbake til palasset. Den eldste datteren samlet alle. De vendte tilbake til palasset på samme vei som de kom inn, med den unge mannen etter dem. Den unge mannen var begreiset over å ha løst mysteriet med skoene. Han dukket umiddelbart opp for kongen. Din majestet, jeg hilser deg respektfullt. Jeg har løst mysteriet om hvorfor skoene til døtrene dine er utslitte etter bare en dag. Hver dag går døtrene dine til en magisk sko som fører til et palass og danser hele natten. Dette er grunnen til at skoene deres er utslitte. Kongen var sjokkert over denne nyheten og ønsket ikke å tro på det. I dag var det din siste dag. Hvordan kunne jeg vite at du ikke lyver for meg, for å ikke bli kastet i fangehullet? Jeg har med bevis. En sølvgren, et blad av gull, en frukt laget av diamanter og et krystallglas. Kongen ble overrasket over det han så, men var også glad for at mysteriet endelig ble løst. Han fulgte den unge mannen nedover stien, gikk hele veien og så med sine egne øyne at den unge mannen snakket sant. Ja,
Du hadde rett. Si meg, hvilken av døtrene mine vil du gifte deg med? Din majestet, hvis hun også godtar det, vil jeg gifte meg med din yngste datter, og selvfølgelig hvis du mener det er greit. Den unge mannen og den unge prinsessen giftet seg og levde lykkelig. Den unge mannen fikk også tilbrakt bestemoren sin, siden han skyldte henne alt. Selv om de andre jentene ikke var så fornøyde med det som hadde skjedd, lovet de at de aldri ville gå noe mer ut uten tillatelse.